Det går ikke 30 for å si det sånn. Tror du ikke det? Nei, selv om det er 30 sånn her. Hvor fort går det? Det går i null. Det går i null, ja. Det er 20 timer, jeg ser gå så hardt som livet. Oi, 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 oi! Så går det sakte, så går det fort.